Ja, hallo. Da er jeg tilbake i Phuket. Kom i går kveld. Og det var kjempedeilig å være tilbake. Så nå har jeg flytta inn i nybungalowen min. Tar litt tid å gjøre seg kjent, men jeg tror det blir bra. Og som jeg ser, jævlig varmt. Klamt. Så nå tenkte jeg at vi går en tur på stranda. Det er jo regntid, så det kan fort bli regn i dag. Jeg ser det er jo litt... litt skyer. Så da er planen i dag det å gå på stranda, og så er det å gå på eller reise på All Star og leie en scooter. Jeg har jo tenkt å kjøpe scooter, men det er leveringsproblemer visst, så jeg må leie en scooter fram til jeg får tak i en ny en. Så da får vi se da om vi kan få laget litt videoer i året. Eller i år. Denne turen. Så håper jeg at du kanskje kan forbedre meg litt. Lærer vel hele tiden. Søk for dem å hente, altså. Og her bodde jeg for noen år siden. Mikke og Stefan de bor vel her fortsatt når de er på ferie. Og her er det til salgs. Her har vi etter mange kjøtt. Mange kjøttboller. Og etter mye suppe. Ja, det er ikke store forandringer her siden pandemien. 7-11 her er jo fortsatt stengt. Det er ladesesong. Det blir bedre. Skyhouse. Fortsatt stengt. Her har det kommet T-bar. 7-11 her er stengt. Supin har party. Hello. Everything okay? Yeah. Good. Thank you.
Good to be back. Oh, Aslak there. Hello, how are you? How are you? I'm okay. You? Very good. Very good. Now put the clip. For it. Who you want? Every day? Aslak over there? Aslak there? Yeah. Aslak, my friend? Yeah, yeah. Friend. Yeah. Walk on the beach. Oh, yeah, okay. Yeah. Oh, yeah, I see him. No? Yeah, I see him. No. I can take here. Who you want? Every day. Yeah, it's not raining every day. Okay. Yeah. Then I can take. I can take here. Yeah? Yeah. But I must pay for one or two. One. Oh, no, good. No, good. You have it. Aslak. God dag, god dag. Hvordan er det å være tilbake nå I august? Ja, det ok. Det ok. Og så har vi Sarpsborg store sønn. Det helt herlig. Det kan ikke bedre bli. Nei, det bare at det lite folk. Men... Nå filmer jeg og ser om Aslak mister håndkle. Ja, da jeg ferie for, I hvert fall jeg ferie for dagen. Så da får jeg bare la de gamle ligge igjen, og så får jeg bare gå opp og ordne meg en motorbike. Det kommer litt mer folk da. Jeg kan ikke akkurat si det mye folk, men litt det nå. How much? Mm. Får la det være. No, no, I have already. It's nice, but I have. Ja, nei da. No, I don't come if rain. Huh? Raining, I don't come. Oh, okay. Now, no raining. Many customer today? No, little bit quiet. Oh. Calm. Little bit quiet. Yeah. See you. See you. Hei du! Hello! Hello! Oh, YouTube-killen! YouTube-er! Oi, kjempe de YouTube-er! Ja, denne her skal jeg da leie av Tony. Det må vel være bra. Ja. Da tenkte jeg vel ut og kjøre et motorbike. Det marked på Karon tempel I dag. Så da vil jeg kjøre en tur, og så vil jeg opp om tempelet på heimturen. Det blir ikke filming på kjøreturen, men det blir I hvert fall fra tempelet.
Ja. Hva er med Karon Market? Vi ser om det noe god mat. Only looking now. Hello. Hello. Men da ikke markedet stort. For ingen mennesker. Det jo sant. Excel. You look this Excel Thai size, but small one. Thai. But for you, this I think ja, men da fikk jeg fått kjøpt noen nye bukser. Det sikkert på 10. Ja. 30 kroner stykker kan ikke være så jævlig gærent vel for Tommy Hilfinger. Det sikkert det helt sikkert ekte. Flotte bygg. Det helt sikkert ekte klokker. Jeg har aldri tenkt meg at det noe fake. Remember me? Ja, det var en rask tur på et lite marked. Det var faktisk ikke stort der nå, men det var litt lågsesong. Så da får jeg reise opp igjen på bungalowen og lage video. Oi, oi. Og takk for at han så på, hvis han helt hadde gadd å se på. Ha det bra.